President, jeg er altså glad for den interpellasjonen som representanten Kaski har fremmet. Jeg er også glad for den oppmerksomhet vi har fått fra mediene, i den forstand at det vekker engasjement inn i arbeidet mot økonomisk kriminalitet, og det er viktig. Vi lever i en verden hvor kriminaliteten er i endring og flytter seg på mange måter fra våre daglige omgivelser og blir mer kompliserte, blir mer digitaliserte og blir mer sofistikerte. Og da er det viktig å greie å håndtere dette på riktig måte, fordi dette er en kriminalitet som rammer vårt samfunn hardt og på en annen måte enn mer tradisjonell kriminalitet. Og det er sånn at når bankene oppdager mistenkelige transaksjoner, så er det viktig at de rapporteres. Jeg er helt uenig i når noen sier at det er ikke noe vits. Det er det, fordi den videre håndteringen av disse NT-rapportene altså vil variere, men det er utvilsomt sånn at rapportene er veldig viktige i politiets bekjempelse, ikke bare av økonomisk kriminalitet, men også av andre straffbare forhold. Og så er det fra vår side veldig viktig og ønskelig at vi har et best mulig samarbeid med privat sektor, fordi når det kommer til å bekjempe økonomisk kriminalitet, så er det helt avgjørende med god samhandling og dialog mellom ulike aktører, både offentlig og privat. Jeg hørte representanten Eide si at han ikke hadde hørt hva jeg sa, og da skal ikke jeg prøve å finne ut hvorfor man ikke har hørt hva jeg sa, men det jeg prøvde å si var altså at vi tar dette på alvor, at vi anerkjenner problembeskrivelsen, men at vårt svar ikke entydig kan være mer penger. Penger og ressurser er selvsagt viktig, men vi har sagt at vi har økt bevilgningene. Vi reviderer nå strategien vi jobber med mot hvitvasking og terrorfinansiering. Det vil si Økokrim gjør en grundig gjennomgang av hvordan de jobber. Økokrim har et større fokus for å bidra til kompetanseheving i politidistriktene. Det er slik at vi ønsker å samarbeide enda bedre med privat sektor. Så vi har altså på flere områder gjort rede for hvordan vi ønsker å styrke dette arbeidet. Det er viktig fordi det er en kriminalitet som truer både vårt næringsliv, våre verdier og vår sikkerhet.